solo una pergola. Mikkelsen holder vel heller på ytter der, og da kommer heller skogen også på inner av heller, som drifter ganske langt ut der. Det Mikkelsen som har føringen over kul der. Ja, så det heller der på andre plass. Klarer å holde den, men ja, det blir heller som tar den der andre plassen. Mikkelsen er i redning. Jeg er under brua da med Frank Tore Mikkelsen da i holder skogen på passe avstand. Det går heller I alternativen. Ja, heller gjør seg ferdig med alt her I sporet, og da det bare vi nå å jage inn Bekkåsen. Ja, skogen veldig brei da, til nesten stoppstand der. På grusen, og da blir det automatisk litt glattere. Det blir jo ikke akkurat så stor. Det skal ikke være problemer med Bekkåsen her, men så får Bekkåsen problemer. Bekkåsen har problemer, da. Nå går det, nå er det sur. Ja, det såpass lite så da. Ja, det skal jo ikke gjøre det igjen. Det skogen her. Det 4 sekunder over, og det skal ikke være en problem for Bekkåsen der da. Nei. Inn I alternativet nå. Skogen da, filter der da heller. Så bruser man seg da inn rundt igjen. Her det ut av alternativitet og fraktor Bekkåsen. Torskogen 244,97, Torfinn heller 246,85, og så venter vi på Terje Brunsel. Brunsel inne på 311,75.